høyden med piletrærne, med hodet i skyenes slør. Under en blinkende stjerne står gjestfritt på klem en dør. Og hvis du nysgjerrig lister dit opp en kveld for å se, finner du tusendørs hus gjemt under dyner av sne. I tusendørs huset på høyden, der kan jo det meste skje. Av nedoppsnuting og av pling, plingeling, du bør ikke tvile på det. I tusendørs huset på høyden, med hodet i skyenes slør, under en blinkende stjerne venter på klem en dør, venter på klem. Med piletrærne snor seg en klatrefin sti. Der kan du suse ak og stå eller falle på ski. Og øverst et hus fullt av glade små skråtak med smilehull. Det spennende tusendørs huset og fruen med hjertet av gull. I tusendørs huset på høyden, der kan jo det meste skje. Av nedoppsnuting og av pling plingeling, du bør ikke tvile på det. I tusendørs huset på høyden, med hodet i skyenes slør, under en blinkende stjerne venter på klem en dør, venter på klem en dør. Litt senere på dagen har fru Pigalopp slått seg ned i yndlingsstolen sin ute på kjøkkenet. Hun sitter med bena på bordet, for anledningen stukket fort inn i et par store svarte tresko med blomstertegninger på. Hun sitter dypt inn i morgenavisen, som nettopp dunket på plass i den hjemmelagde postkassen ute ved smijernsporten. Mens hun leser, sender fru Pigalopp nå og da høyre hånden ut på dristige ekspedisjoner til den andre siden av avisen. På jakt mellom blomstervaser og malerpensler og syskrinesker og trådsneller og ostefat etter koppen med rykende varm morgenkaffen. Det hender hun tar feil av retningen, så ekspedisjonens leder vender tilbake med en skive nybrent loff med marmelade og, oysann, også med smaken av en veltet kaffekopp. Med ett sperrer hun øynene opp. Nei og nei. Hun får dype tankerynker i pannen. Et stort smil brer seg sakte i munnvikene hennes. Nei, skulle du ha sett på maken, roper hun glad. Der har vi dem. Så enkelt var det altså. Fru Pigalopp vipper stolen tilbake. I neste nu har hun kurs for døren. En time senere trekker fru Pigalopp den gamle kjelken etter seg i flettesnoren, hele snostien til bunns, og bortover de smale gatene, forbi melkebutikken til fru Blom, forbi den nedlagte fabrikken og skolen og huset til Henrik og Pernille, ja, like frem til posthuset nede i sentrum. Der binder hun kjelken godt fast til gjerdesprossene og tramper inn over terskelen, mens hun hele tiden er opptatt med å prøve å vikle av seg det lange skjerfet som har blåst opp i øynene på henne, så hun nesten ikke kan se noen ting. I det samme går døren opp til postmesterens kontor. Postmester Pakke kommer ut med de store hornbrillene ytterst ute på nesen, slik han har for vane. I hånden holder han morgenavisen.
Han har satt en stor rød ring med tusjpennen sin rundt en av annonsene under «Stilling ledig».